Her har vi Mercedes-Benz S-klasse 400D 4MATIC. Lang utgave. Og S-klasse, det er jo en heftig bil i seg selv. Det er to grunner til at man kjøper denne bilen. Den ene grunnen, det er fordi at man skal sitte her på denne plassen og virkelig få slappet av eller jobbet. Jeg skal vise. Her har man et eget arbeidsbord, for så vidt til begge baksetene som er her. Og dette er jo en spesiell utgave med to bakseter. Og dette setet er det råeste fordi man har en knapp i døra, denne her, hvor du kan få lagt deg ned. Da går dette setet fram, og du får opp fotskammel her nede, og det kommer ut et fotbrett, og du kan virkelig slappe av og kose deg. Oppe i midten her er det ikke bare bord, her er det også et par HDMI-innganger, og det er fire USB-C, i tillegg til en 12 volt bakom her, og naturligvis også en ladeplate. Slikt hører jo med. Oppe i luka mellom setene så har du koppholdere. Den kan du velge om du skal ha kjøling eller om du skal ha varme. På skjermen foran deg når du sitter i baksetet så kan du se på navigasjon. Du kan finne ut hvor langt er det igjen til dit vi skal. Å ja, 7:50 kommer vi fram. Å, så fint. Slipper man å spørre sjåføren, når er det vi er fremme? Så har man telefonen som man kan gå inn på. Du kan gå inn på radio, det kan jeg ikke gjøre nå, for da kommer det noe musikk som ikke er lov å spille på YouTube. På komfort, her er det ganske mye. Man kan be om, eller man kan stille inn. For eksempel ulike farger. Nå er det flerfarget, og den fargen her heter da Chrome Shine. Men man kan be om andre farger også, Jungle Green. Da blir det en annen ambientebelysning. Man ser også her hvordan det kommer til å bli. Også veldig kult med ambientebelysning bakom disse setene her. Man kan velge hvilken lysstyrke det skal være. Skal det være full rulle med lysstyrke, eller skal det være litt mer dempet? Det er ganske stor forskjell. Nå er den på 13, nå er den på 20. Så kan man ha ulike effekter på lyset. Det er rett og slett ganske mange innstillingsmuligheter. Her kan du justere korsryggstøtten, og da kan du justere på en måte sånn som du vil ha den i forhold til din rygg. Langt ut, langt opp, ned. Ikke sant? Få den tilpasset perfekt til din rygg. Kjempedeilig. Du har sidevangene. Ikke sant? Hvor mye skal du klemmes fast? Hvor mye skal den slippe opp? Sånn, nå slipper den helt opp her. Du har seteklimaanlegg. Er du med? Seteklimaanlegg. Altså ikke klimaanlegget rundt deg, men klimaanlegget for det sete du sitter i. Sete, varme, balanse. Ikke sant? Hvordan skal varmebalansen være? Skal du ha litt mer varme i nakken, kanskje? Ikke sant? Det er masse, masse greier. Skal vi se, nå ble den skrudd på, faktisk. Slår den av, sånn. Seteventilasjon, har du hørt? Og den kan man selvfølgelig, man må ikke gå liksom inn på seteventilasjon og så med. Nei da, du har jo hurtigknapp her, ikke sant? For å få kjøling. 3, 2 eller 1. Så har du denne for varme. 3, 2, 1 eller av. Du har også minnefunksjoner for dette setet. Og du kan justere det. Det er touch. Her kan du justere fotskammelen, om den skal ut eller hvor den skal. Se at det kan komme opp, og det kan gå ned. Og ryggen kan komme fram, og den kan gå tilbake. Nakkestøtten kan justeres opp, hvis du vil ha den høyre opp. Masse man kan justere. I døra har du også mange knapper. Du kan jo selvfølgelig åpne og lukke vinduet, men tar du litt forsiktig på den knappen, så kommer det opp en solgardin. Hvis du ikke liksom skulle være fornøyd med, til og med der, vet du, hvis du ikke skulle være fornøyd med varmedempingen i ruta, som er veldig god, så har du mer muligheter. Du har også et par knapper lenger ned. Denne her, for eksempel. Skal vi se hva som skjer da? Der var den. Da åpner det seg for taket.
sjekk den høyttaleren da. Altså jeg mener, hallo, her er det burmester 4D-anlegg. Det vil si at du kjenner i ryggen sånne der vibrasjoner, og du kan justere hvor mye vibrasjoner du vil ha i ryggen. Det er ikke måte på hva du kan justere her. Og så har man ruta bak. Den kan man selvfølgelig også ta opp en solgardin på. Så man slipper å få liksom varme bak i nakken og sånn fra sola. Det kan man jo ikke ha noe av. Da kan man ta opp den selvfølgelig. Sånn som hører med. Er det mange menyer? Ja. Er de lange? Ja. Du kan altså gjøre det meste her. Da er det en sånn liten prosedyre på at forsetet, det stikker av gårde fremover. Og det må du på en måte få lov til å gjøre før jeg kan få mitt sete til å justere seg. Går nakkestøtten ned. Og så går setet helt fram. Vinkelen på skjermen tilpasser seg sånn at den blir optimal for deg som sitter bak her. Så går dette setet her ned, og det kommer fram en fotskammel her etter hvert. Der kommer den, ja. Som da skal løfte mine føtter opp. Og så kommer det ut en fothviler i setet foran, som du da kan legge føttene på. Og da kan man jo ligge her og slappe av. Er det da beleilig å strekke seg frem til den skjermen? Nei, det er jo ikke det. Så da har du en her, selvfølgelig. Så her kan du sitte med tabletten i hånda, og så kan du justere det samme som du kan på skjermen der fremme. Når den er oppe og går da. Her har vi skjermen, og da kan vi trykke på det vi vil i skjermen. Det samme vil da foregå her. Så hvis jeg på skjermen for eksempel da velger komfort, så vil det samme skje her. Kan du velge ting, for eksempel jeg vil ha litt klassisk massasje. Sånn, nei det var venstre side, jeg sitter jo på høyre side. Kan du velge om du skal ha det intenst, eller om du skal ha det vanlig. Sånn der er vanlig, og nå er det intenst. Måtte rett og slett kaste jakka litt i dag. Det var så varmt i dag. Bak her så har du 550 liter med bagasjeplass, og en skiluke gjennom der som man jo selvfølgelig også kan putte champagnekjøler eller andre ting. Den andre grunnen til at man kjøper denne bilen, det er jo at man skal sitte her. At man rett og slett skal ferdes så komfortabelt som overhovedet mulig. Og jeg skal love deg at det her er noe av det mest komfortable som finnes på kjøresetefronten. Herrelig. Dette displayet her, det funker jo ikke på kamera. Men i mine øyne så blir det displayet helt tredimensjonalt. Så det forsvinner liksom inn i skjermen. Forsvinner innover i skjermen, og så navnene de står liksom loddrett opp. Det blir en veldig artig tredimensjonal effekt i displayet. Det kan man selvfølgelig slå av her sånn. Nå vil ha det av. Nå er det av, nå er det todimensjonalt. Så kan jeg slå det på. Det blir 3D på. Men det funker ikke på kameraer og sånn. Jeg har prøvd å ta bilder av det og sånn, men det funker ikke. Her har man selvfølgelig også varme, kjøling, og så kan jeg justere på det høyre setet også. Med mine kontroller her. Her er også full kontroll på alle mulige gardiner og ruter bak. Lett trykk så kommer gardiner, og tungt trykk så er det rutene man betjener. Litt lysbetjening. Parkeringsbrems. Og så har man dette rattet her da. Og der er det noen som liker og noen som ikke liker. Jeg vil si at det er et ratt som krever bittelitt tilvenning. Fordi man kan trykke hardt, og man kan pjuske litt. Så når jeg skal sette i gang en cruisekontroll, så trykker jeg hardt. Og hvis jeg skal ha 10 km i timen, så trykker jeg hardt i den retningen jeg vil. Og så pjusker jeg litt opp eller ned hvis jeg skal ha 1,1 km i timen endring. Samme her også. Her kan man bytte hva man ser på for noe. Ja, da er ikke motoren på. Så har vi slå den på, da, så kommer det skjer mer her.
Her ser man at de siste 1500 kilometer, så er det, ja, nå ble det veldig sånn rulling i bildet her, så det var ikke noe hyggelig å se på. Nei. Men for meg er det ingen rulling, for meg er det helt tipptopp, tommel opp. Skjermen her kan jo selvfølgelig vise alt mulig rart. Som bak. Når man får låne biler en stund, så rekker man å oppdage ting. For eksempel så rekker man å oppdage at på rattet er den touchpaden man pleide å ha mellom setene før. På høyre side på rattet så justerer du alt det du vil i menyen på skjermen. Det betyr at du trenger egentlig ikke å ta så mye på den. Kan man gå inn på menyer og kan man velge ting. Kan jeg sette i gang mobilizing massage her for meg selv med å bruke knappen på rattet. Eller så har du en helt rå head-up display. Den vil jo heller ikke kamera fange opp, det bare blinker og herjer og surrer. Men for mine øyne så blinker det ikke. Helt fantastisk head-up display. Med augmented reality. Hva vil augmented reality si? Jo, da det kommer piler inn i her og viser meg hvor jeg skal. Og hvis et kryss er forut hvor jeg skal ta av, så fyker den blå pila til det krysset. Så kommer det 5-6 sånne blå piler som peker enten til høyre eller venstre. Og så ser jeg liksom at jeg nærmer meg de blå pilene, og så tar jeg av, og så følger pila liksom etter meg inn i den veien jeg skulle. Veldig vanskelig å kjøre feil. Veldig vanskelig å kjøre feil. Og det er jo hele poenget med navigasjon, at man skal kjøre rett. Ellers så er det jo sånn i denne bilen at man kan snakke til bilen. Hei Mercedes. Ja? Kan du lukke solgardina? Jeg lukker solgardinen på skivetaket. Tusen takk. Ja, hun snakker norsk. Det har ikke jeg hørt før. Det er litt kult. Hei Mercedes. Hva kan jeg hjelpe deg med? Kan du sette temperaturen min til 20 grader? Jeg stiller temperaturen til 20 grader. Tusen takk. Hei Mercedes. Ja? Kan du starte bølgemassasje? Jeg aktiverer massasjen. Så det går altså an å snakke til bilen og få bilen til å utføre ting for deg. Det er nok lurt også å sjekke hva slags type menykommandoer som funker og hvilke som ikke funker. Før man begynner å snakke veldig mye til henne. For ellers så kan hun finne på å gjøre ting som du ikke har lyst til. Fordi bakhjulene svinger, så får S-klassen en ganske hyggelig svingradius, for å si det litt forsiktig. Jeg kan ikke svinge fullt ut, fordi da... Altså, det er en helt tullete svingradius for en så lang bil. Det skulle jo ikke kunne gå an, men det går an fordi at bilen svinger med bakhjulene inntil 10 grader. Det er helt rått. Det gjør at du tenker ikke på at denne bilen er så lang som den er, for det trenger du ikke. Det er fantastisk. Den føles altså så grei å kjøre. En annen ting denne bilen har, det er ganske mange hestekrefter. Det skal man nok ikke prøve så mye av i 60-sonen. Men det er veldig deilig. 3 liter, 6 sylindre, massevis av hestekrefter og newtonmeter. Det er altså så deilig med de kreftene. Da bruker den vel fryktelig mye drivstoff. Ja, siste 1500 kilometer, 0,75. Hæ? Går han ned? Og i dag så har jeg kjørt snart 400 kilometer, 0,66. Så på langtur så bruker ikke denne her så veldig mye. Fordi det er diesel. Ja, diesel har nemlig den egenskapen at du har god trekkevne og lavt forbruk på langtur. Denne her, den kommer også som ladbar hybrid
med 100 km elektrisk rekkevidde. Jeg litt spent på hva startprisen blir på den. Fordi da kan det jo være at noen flere får muligheten til å kjøpe bilen. Denne her begynner i overkant av 1,5 millioner. Men så var det dette med utstyr da. Her er det jo bytta på med alt mulig tenkelig og utenkelig utstyr. Og det er jo naturligvis ikke gratis. Over 700 000 gjør at man nærmer seg 2,3 millioner for denne bilen. Og det er jo en del. Og det er på en måte det som er utfordringen med denne bilen. At ikke det selger flere, det handler jo om prisen. Fordi hvis folk hadde råd, så hadde de jo kjøpt det. Hjelpe seg. Det hadde jeg også gjort. Jeg har bare så fantastisk lyst på denne bilen, men jeg har jo ikke råd. Og det gjør jo skikkelig vondt å måtte levere denne bilen tilbake. Alle som setter seg inn i denne bilen, elsker denne bilen. Komforten i denne bilen er helt fantastisk. Den går så mykt og smooth og stille at det er en fryd. Og jeg tror faktisk jeg ville valgt å kjøre denne bilen til Spania framfor å fly dit. Hvis jeg fikk valget. Kunne jeg velge mellom å kjøre denne bilen og fly, så hadde jeg faktisk valgt å kjøre denne bilen. Den er altså så deilig. Jeg kunne ikke fått kjørt den nok. Sånn er det med denne her. Altså, i denne bilen så blir enhver morgen en god morgen. Og med Burmester 4D-anlegg så får du rett og slett en helt fantastisk lydopplevelse. Jeg fikk en som jeg kjenner, som jobber på Hi-Fi-klubben i Grimstad, til å bli med inn i bilen for å si hva han syns om lydanlegget. Og han var veldig skeptisk. Han var helt sikker på at dette kom han ikke til å ha noe sansen for. For bil og lyd, det var ikke greia. For han så er det hus og stuer og ordentlig lydrom som er greia. I en bil så er det så mye prosessering av lyden for å få det til å høre sånn tålig greit ut. Og det likte han veldig, veldig dårlig som regel. Men i denne bilen så måtte han innrømme at lyden faktisk var god. I lydinnstillingene så har man ulike lydprofiler å velge mellom. Man kan gå inn på equalizer og gjøre ting her. Jeg har ikke gjort noe her. Så har man balanse og fading, hvor man kan bestemme hvor liksom det kuleste punktet skal være. Eventuelt så kan man velge VIP-sete og si i hvilket sete skal den beste lyden være. For eksempel i førersetet eller bak på høyre side. Eller ingen av setene som liksom skal få den sykeste lyden. Så har man 4D-lyd, og det vil si at man kjenner det vibrere i ryggraden når du har bass i musikken. Det blir litt som å være på konsert, at du liksom, du føler musikken i tillegg til å høre den. Og det er en ganske særegen opplevelse hvis du ikke har opplevd det før. Jeg liker det, andre liker det ikke så godt. Noen er litt sånn undrende, liker jeg dette tro? Og vet ikke helt. Her er det mange muligheter, og man kan selvfølgelig da justere hvor mye vibrering man ønsker å ha i ryggen. For eksempel da, hvis man ikke liker det helt tatt, så kan man sette den til 0, og så får man ikke noe. Eller hvis man elsker det, så kan man sette den til 9 eller 10. Og personlig så har jeg funnet ut at 5, det er ganske ålreit. Så jeg trives best med den der ryggefølelsen på nivå 5. Men det gjør rett og slett at du opplever lyden litt mer fysisk. Det kan jo bli litt sånn surrete da, når du får massasje og får vibreringer i ryggen i samme slengen. Det kan jo kanskje bli litt mye. Men da kan man jo slå av akkurat den 4D-saken mens man får massasje. Ellers er massasjen veldig god. Jeg kjørte en tur med sønnen min som satt bak i VIP-setet. Og han syntes i grunnen når vi kjørte der på kvelden at «Pappa, kan vi ikke dra tur til Oslo egentlig?»
Fordi han hadde veldig lyst til å sitte der lenger og kose seg og få massasje og styre musikken og ja, nyte livet, rett og slett, som VIP-passasjer i en fantastisk deilig luksusbil. Dette luksus. Det ikke for alle, det luksus. Det gjør jo vondt å levere fra seg noe som det Men det betyr jo at det en fantastisk bil, rett og slett. Finnes det bedre bil? Det jo nesten spørsmålet. Men finnes det noe mer komfortabelt du kan ferdes med på veien? Det ikke mye som mer komfortabelt som jeg har vært borti. Det tør jeg påstå. Så skal du ha noe skikkelig, skikkelig komfortabelt å ferdes på veiene med, da, og ha råd, ikke minst, da bør du jo sjekke ut S-klasse. Kommer også som elbil da. Det kan jo bli litt stilig. EQS. Det kan jo bety litt for prisen hvis den rekker å komme før det blir moms på elbiler.